Hei, vi går på idrettslinja på Framnes. Og vi har vært på klassetur her på Helgatun og hatt en kjempefin helg. Når vi hørte om denne sovesalen, så var det liksom, vi ser hva du skulle tenke på en måte, for jeg tenkte liksom at det var liksom en sånn gymsal opplegg på en måte, ikke så veldig, veldig fint. Men det var jo over all forventning, det var gode madrasser, og det var fint interiør, og det var rett og slett, det var helt perfekt egentlig. Det var kanon. Shit, det var kul. Solid. Shit, fy søren. All maten var stengt. Det var, ja, det var litt, nesten litt overraskende egentlig. Det var skikkelig godt. Det var veldig fine forhold. Ja, før var jo, det var på en måte, vi kunne jo ikke vært heldigere egentlig med, ja, med forhold og været. Det hadde på en måte snødd dagen før, så på en måte, ja, snøen var helt fantastisk. Ja. Nå står vi mellom disse elvene her. Nå har vi fått av fellene og klar for nedturen. Ja. Du kan gå her fra Helgatun, så du slipper å liksom kjøre i buss og sånn. Du kan bare gå rett ut døra, og så er det masse muligheter for tur og ja. Så du har jo all slags bare rett ut forbi døra, og så ja, er det all slags du kan finne og på. Og trekket, det er jo 10 meter her borte, så det er bare til å kjøre ned og ta heisen opp. Så det er veldig praktisk. Dette er absolutt noe å anbefale. Ja. Det har vært, vi har vært på ganske mange turer i og med at vi går idrett på Framnes. Ja. Men dette er solklart en av de bedre vi har vært på. Og det er bra ute, men det er også bra her inne, for det er masse stove og muligheter til å spille spill, og store områder som er passe fint for en klasse å være sosial på.